Politirapporten som i klartekst forteller at rundt omkring i Europa er nå oppklaringen av kriminalsaker oppe i 70%. Mens derimot i Oslo-politiet er vi nede i 10%. Og politimester Lilly Hauglie, unnskyld at vi bryter ham midt i julebordfeiringen til politiet, men har de en kommentar? Nei, sa han, er ikke den knotten som er ute og surrer? Si meg, er ikke du med lørdagen? Jo, vi er inn direkte nå fra lørdagen. Hei, sa han, lørdagen. Hilsen fra Oslo-politiet. Gjør forsiktig igjen. Nei, du, fra spøk til alvor, da var du spurt om igjen. Nei, det var denne oppklaringsprosenten. Ja, det var denne løsningsprosenten. Ja, denne løsningsprosenten. Hva skal man gjøre med den? Det er vel med den som det er med nynorskprosenten i NRK. Den bare er der. Det er liksom ikke noe å gjøre med den. Og jeg tror også at folk flest er klar over at bemanningen hos politiet er av en slik karakter at vi verken har tid eller ressurser til å gjøre noe som helst. Og når vi til og med vet at vi er så mange tusen der på kammeret, så er vi altså nødt til å arrangere fire julebord for å komme av sju. Og det gir seg selv at det blir ikke særlig tid til noe helt annet. Og i tillegg så driver vi altså da omorganiserer. Omorganiserer? Ja, politimester i damen, Tor Jonsen, han ble utnevnt til sikkerhetssjef hos politiet på Lillehammer i forbindelse med olympiske leker der. Varnebarne Buse, som var kriminalsjef i Oslo, han overtok etter Tor Jonsen i Drammen som politisjef der. Så gikk Tor Jonsen tilbake fra Lillehammer ned til Drammen som politisjef, der Varnebarne Buse hadde vikariert. Og Varnebarne Buse ble også da sikkerhetssjef på Lillehammer i forbindelse med de vinterolympiske lekene der. Og narkotikasjefen Truls Fyn, han vikarierte da som kriminalsjef, mens tidligere visepolitimester i Oslo, Lasse Knikstad, ble statsadvokat, og nå fungerer altså Varnebarne Buse som visepolitimester her i Oslo under meg. Altså, dette høres jo veldig enkelt ut, men i virkeligheten er en kjempesuppe. Ja, men du blir... Ja, som politimester i Oslo er det min soleklare plikt å bli til det bitre end, så her blir du narspill av det, helt sikkert. Du vet at Oslo-politiet har jo faktisk beslaglagt en del apparater også i år, og disse apparatene har altså putret og gått kontinuerlig siden september. Og det skal komme godt med her på julebordet. Og dæven daske meg, det skal bli godt, helt. Den siste, den kan du stryke. Beklager, dette er direkte. Er det direkte? Ja, det blåser jeg bare, du kan ta det bort. Det ligger på forstånd, hva tror du gjør? Det spiller ingen lov. Men Hauglie, er det noen løsning på dette problemet? En propell, så få disse fordømmer hadde pelsdyret til å holde kjeft. Vi driver med et intervju her. Ja, det er klart det er løsning. For i helgen så reiser politiavdelingssjef Leif A. Liv. Vet du hva annet står for Leif A? Nei. Det står for Amadeus. Denne fyren kan jo faen ikke synge. Han er jo ikke musikalsk sant, du skal høre den på julebordet. Men altså, vi reiser over til julehelgen for å få samarbeid med den amerikanske politiet. Og i romjula så tenker jeg vi har løsningen. På kriminaliteten i Oslo? Nei, på mysteriet hvem som skjøt inspektør Kuppe i denne episoden dere så i går av Twin Peaks. God jul. Ellen, nå tar vi deg sammen. Husk jeg der den døsten, altså, jeg vil... Nei, jeg får ikke si det høyt. Du kan vel redigere det, og kan ikke det.